til deg, Anders Bjartnes. Du jo redaktør for Energi og Klima og Klimastiftelsens utgivelse. Du skal snakke om teknologiske kvantesprang, strengere klimapolitikk og mye ny fornybar energi og hva det gjør med etterspørsel, hva det gjør med næringskjedene. Du skal også fortelle litt om hvordan Norge som land er stilt når det gjelder klimarisiko. Norge som både eier av Statoil og som også en stor oljeprodusent og eksportør. Så vær så god. Vi har tatt tak i noen tingene her ganske tidlig og forsøkt å følge det godt internasjonalt. Se hva som kommer, ta det inn i det norske offentlige rommet. Og vi har skrevet veldig mye om de tingene her på energi og klima tidligere. Vi har klart å ta en posisjon i det å være tidlig ute, og jeg superglad for det samarbeidet jeg har hatt med Cicero og Finans Norge på dette arbeidet her. Vi skal nerde litt, men vi skal også prøve å få oss tabloide termer. Så både Kristin og Idar har vært innom Mark Carney og Michael Bloomberg og dette arbeidet som heter noe så utabloid som G20 Task Force on Climate Related Financial Disclosures. Det høres jo helt fryktelig ut. Jeg tror at dette en kjempeviktig rapport. Vi har sett allerede, den kom med et utkast i fjor, like før jul, så kom det en endelig utgave nå i juni. Og det allerede veldig mange effekter av den i form av at atferd endres i store selskaper. Altså når Exxons generalforsamling måtte akseptere en sånn klimaresolusjon, sånn stress-test-resolusjon, så det en direkte konsekvens av dette arbeidet, fordi at BlackRock forandret holdning. Ben van Burden, Shell-bossen, han har fått en ny bonusavtale som betyr at han får noe ekstra kronasje nå hvis han oppfører seg pent i forhold til Shells klimamål. Og ikke sant, money talks, dette hjelper. Sånn at denne rapportens innflytelse har vært, altså allerede før den kom har den vært stor, det kommer til å tilta i styrke fremover, sånn som jeg leser det bildet. Vi har vært innom fysisk risiko, overgangsrisiko og ansvarsrisiko allerede. Vi skal snakke litt nærmere om det etter hvert. Denne illustrasjonen her i den rapporten som vi fikk laget, og som dere må ta med dere. Forsøk å si veldig kort hva dette handler om, altså de tre hovedkategoriene som det er snakket om. Så skal vi nærme det litt grann. Vi som driver dette her mye, vi bruker mye tid på å forsøke å forstå energiscenarier. Og det er veldig viktig i disse her analysene som gjøres om klimarisiko, så må du inn og se på framtidsbilder, hvordan kan det tenkes at dette går. Så er det helt riktig det at IEA har bomba fatalt i forståelsen av fornybar energi og veksten i særlig solenergi. Det er helt ufattelig dårlig det de har gjort. Og det kommer seg smått, men sakte. Men likevel altså, så er det de arbeid de gjør i sin sånn World Energy Outlook hvert år, veldig viktig materiale for å forstå dette her. Det brukes som referanse i nær sagt alle sammenhenger over hele verden når vi snakker om energi fremtid. Det som en veldig bra ting med arbeidet jeg gjør, det at de kobler framskrivningene med klimapolitikkens vellykkethet. Sånn at den blå streken du ser der, det altså New Policy-scenario. Det det som kalles IEAs hovedscenario. Den viser utviklingen fram mot 2040. Med en sånn, det er ikke business as usual, men det er heller ikke veldig omfattende klimapolitikk. Utslippsveksten øker. Så har vi den grønne, som 150-scenario, som det heter på verdensspråket. Altså, det et scenario som tilsier at det 50% sjanse for å holde temperaturøkningen på 2 grader. Så det er ikke noe radikalt omstillingsscenario, men det er en referanse som brukes mye. Ser dere til høyre der, den kaka der, den illustrerer hvilke sektorer som må endres for at vi skal komme fra den blå til den grønne. Energieffektivitet spiller en kjempestor rolle.
Vind, sol, biofuel, vannkraft, kjernekraft, karbonfangst og så videre. Dette her vet jo ingenting om hva som blir på en måte komposisjonen av den kaka. Det en stor usikkerhetsfaktor. Men, men den illustrerer hva slags retning, eller hva slags type endring som vi må, eller som vi kan se for oss. Og det, det jo da, liksom, du setter den grønne streken, og det raske fallet, så sier det da noe om hvor, hvor kjapt dette her må, må skje. Så, så det jo liksom opplagt, helt innlysende, at denne, denne endringen her ikke kan skje uten at det får betydelige virkninger for etterspørselen etter fossil energi. Det den første punkt, det, det, det ikke, det nødt til. Og da, den, den grønne, det så også på fra IA. Den grønne, den litt til høyre der, så ser dere da effekten for ulike fossile energikilder i de ulike scenarier. At kull skal mye ned, olje skal mye ned, gass skal mye mindre opp enn i de scenariene som har som peker mot en 4 graders oppvarming. Dette kan da diskuteres fram og tilbake hvor, hvor detaljert det kan være og så videre, men, men bildet er sånn. Og da får vi jo da, ikke sant, jeg tror han Dieter Helm, han satte jo en kraftig støkk i oljebransjen i Sandefjord her i vinter. Han har skrevet en bok som heter Hard som Exit. Det må dere lese, den er veldig, veldig spennende. Og han, han drar da gjennom noen sånne punkter som, som han mener er megatrender. Oljen blir billig på grunn av klimapolitikk og teknologisk endring. Vi kommer til å se store geopolitiske rystelser. Jeg så Nupi nå i sommer var ute med en paper om altså energiomstilling og geopolitikk. Lite, ja, det feltet jeg har sett veldig lite på foreløpig. Det kommer til å bli mye mer oppmerksomhet om det, for det kommer til å endre maktforhold i store deler av verden. Industrisektoren blir snudd på huet. Og hva er smart strategi? Og det sier han, Helm. Han har ikke noe tro på den omstillingen med andre enn de som har holdt på i olje, som kommer til å være bedre hjelp i. Pump opp det du har så fort som mulig, men bruk ikke en krone på nye ting. Det basically det han, han sier. Og så setter du da de pengene du har tjent på oljen i andre, andre sektorer. Ok, skal vi tilbake igjen til Carney og Bloombergs rapport. For det de har laget er egentlig et slags analyseapparat for å forstå klimarisiko. Både Kristin og Ida har vært inne på dette nøttet. Her, dette, den plansjen her, den får se på en veldig god måte liksom systematisere hva dette handler om. Hvis du ser på den, i den venstre delen av dette, så ser du alle truslene som da kommer. Ja, det handler om politikk og regleringer, og det kan handle både om politikk og regleringer på alt fra på FN-nivå ned til kommunenivå. Veldig uoversiktlig, men man må henge med på alle kanter her. Altså når Stuttgart vurderer dieselforbud, altså Porsche og Mercedes-Benz sin hjemby vurderer dieselforbud, så har det kanskje like stor innvirkning på bilindustrien som liksom et eller annet, en FN-diskusjon. Du ser teknologiendringer, det markedsforhold som endres, det omdømme har vært så litt inne på, og så skiller det godt mellom overgangsrisiko og mellom også fysisk risiko og fysisk risiko igjen. Det skilles inn i det som akutt og det som kronisk. Og det som Cicero holder på med i den Shades of Green-tenkningen er jo at noe, altså at det mye som holder opp det kroniske. Som da spørsmålet, liksom, kan du legge en, så kan Coca-Cola legge en fabrikk i India et sted der det blir tørt, og det kan du ikke. Det akutte er det vi ser nå av Harvey. Dramatiske hendelser med stor innvirkning. Jeg så nå i dag at det er bare 20% av de som nå er flomrammet i Houston som har forsikring mot flom. De har forsikring mot andre ting, mot andre typer skader, men mot flomskader er det bare 20% som har forsikring mot.
Og det koster, altså, den vanlige sånn forsikringen koster 1000 dollar. Hvis de skulle ha hatt forsikring mot flom, så måtte de ha betalt 5000, og det har de ikke råd til, og derfor så har de det ikke. Likevel så forplanter dette seg bakover slik at den, altså den den offentlige institusjonen som har en reassuranserolle, den står i fare for å måtte gå og be om mer penger. Så, dette her dette utskriver seg nå, det veldig interessant å se, og det går å putte den Harvey-happeningen inn i dette verktøyet. Det også veldig godt verktøy for journalister, dette her. Å bruke dette kartet her for å se hvor konfliktene, hvor endringene, hvor penger, og bruke dette her som verktøy. Så på høyre siden her så ser dere mulighetsfortellingen. Mer ressurseffektivitet, bytte til fornybar energi, utvikle nye produkter og tjenester, forstå hvordan markedet utvikler seg, og se på hva slags motstandsdyktighet eller resilience den kan bygge. Jeg skal bruke et eksempel fra nå i sommer på å illustrere dette. Dette her en artikkel i Economist som heter The Death of the Internal Combustion Engine, som kom nå her i august, der de på klassisk Economist-vis går igjennom hva som er ferdig med å skje i den sektoren. Ja, øker antall elbiler, billigere batterier, vi får altså computers on wheels. Jeg har en 5 år gammel elbil, jeg som en Nokia, ikke sant, i forhold til en Tesla. Det skjer veldig mye, men det som kjennetegner den, at den har altså mange færre deler enn en tradisjonell bil. Hva betyr det? Jo, det betyr at den lettere å sette sammen, du trenger færre folk på fabrikkene. Det betyr at de store etablerte aktørene har en ulempe i forhold til de nye. Det blir mindre velkommen for et likehold, og så videre. Og vi får altså, transport som en tjeneste, vi får helsegevinster, vi får mindre etterspørsel etter olje, men vi får mer etterspørsel etter litium. Okay. Men blir da Chile det nye Saudi-Arabia? Nei, mener Economist, for at det vi bruker av litium i batterier, det kan i motsetning til olje resirkuleres. Les den artikkelen, og tenk gjennom hvordan den kan dyttes inn i dette systemet her, så har det på en måte en øvelse i hvordan du skal bruke analyseapparatet. Så skal jeg bruke et minutt eller to på norske statens klimarisiko. Det har vi mast mye om. Og det kommer til å fortsette å mase mye om, og jeg tror det kommer til å bli mer og mer diskusjon omkring det. Jeg tror kanskje at uavhengig om det blir Jonas eller Erna, så kommer vi til å få en ganske sånn stor analyse i løpet av neste stortingsperiode, for at vi kommer ikke unna. Ja. SDØE-porteføljen, den var 1300 milliarder i 2014, men ble nedjustert til 800. Vi har altså statspensjonsfond utenfor, altså oljefondet selvsagt. Vi har oljeskatteregime, vi har eierskap i Statoil, og veldig mye også statlig eierskap i omkringliggende herligheter. Alt dette innebærer at norske staten tungt lastet i den fossile enden, og mye mindre tungt lastet i den fornybare. Og hva det vi gjør med det som samfunn? Det var det jeg hadde på tapetet. Dette jo ikke lett å få politikere til å snakke om før valget, men jeg tror det lettere etter valget. Nå gjelder det å sitte stille i båten når man toppolitiker, pleier du å si to uker før valget. Jo, ja, vi har prøvd det, og det lett å skjønne, for det så mye krysspress her. Det ikke vanskelig å forstå det, at de engstelige for å gjøre ting som da beveger velgere til en andre retningen. Ikke sant? Altså, hvis Høyre sier noe, så kommer jo LO, eller altså den mest, så å si, mest sånn konservative delen av LO og Arbeiderpartiet. Hvis Arbeiderpartiet gjør noe, så har vi jo Sørenes der på minutter. Og det jo det vi har sett. Og det gjør at det vanskelig for de to store å agere nå. Men det to uker tilbake fremdeles, så la oss krysse fingrene. Men da skal vi snakke to minutter om ansvarsrisiko. For det har vi vært minst innom her. Og høyesterettsadvokat Pål Wilvoldsen, han jo da styreleder i Klimastiftelsen.
Han skrev en artikel i DN for 2 år siden, og der skrev han: «Hvem skal betale for klimaendringene? Oljeselskaper kan bli stilt til ansvar, ledende ansatte og styremedlemmer vil være i faresonen. Hvem tror du vil være mulige saksøkere her?» Det her kreativiteten stor, altså. Det vi ser jo, i California så det noen kommuner som har saksøkt en gruppe oljeselskaper for forbundet med kostnaden til å ha tilpasset mot havstigning. Australia var det et sånn aktivist-ektepar som har saksøkt banken sin, fordi at de mener at de har vært altfor slettet med å låne penger til kullindustrien. Det var en bonde i Peru som hjelper en tysk NGO med saksøkt det store kraftselskapet WE på grunn av deres ansvar for at den bygda hans i Peru har tørket opp. Det masse muligheter til å se sånne ting, og det kommer til å bli mye av det. Og så tenker vi oss for et land, altså at det klart opplagt Norge i farezonen etter mitt skjønn, fordi at vi vil være om 20 år, så vil vi være det eneste oljelandet som har pek på bok. Ikke sant? Alle andre sløser bort alt de har. Hvis du Maldivene og drukner, så du ikke noe. Det kan ikke gå til å sette en saksøk i Venezuela, eller Russland, eller Saudi, men vi kommer til å ha en liten gang. Så jeg tror dette her kommer på området etter området. Det står det mye mer om i rapporten vår, så det bare å lese det. Et siste spørsmål før Grefstander kommer opp. Du kan stille deg opp her. Jurister er opptatt av noe de kaller forsvarlig opptreden. At hvis man vet noe og handler mot bedre vitende, så kan det være skummelt. Ja, det det poenget som Ida var inne på her i stad, ikke sant? Altså, har du vært tilstrekkelig aktsom i din vurdering knyttet til en eller annen type beslutning? Så la oss si nå da, takk Harvey igjen da. Hvis du storebrand og investor i et stort eiendomsselskap i USA, og så har de bygd svære boligområder i noen av disse områdene som er mye utsatt, dette ryker nå, forsikringsordningene usikre, det et tap her, kan da Grefstad gå på dette selskapet og si: «Dette burde dere ha tatt, vi har skjønt og tatt hensyn til før dere gjorde denne utbyggingen.» Den type situasjoner tror jeg vi kan se. Men det kan også ses på mange felt, men denne her Harvey veldig lett å ta. Takk skal du ha, Anders Kartnes.